Grasarsmo er en utrolig flott og leiken springlek da. Og det kan være alt fra var til å være ganske voldsom. En lek du kan ha mye trygt i. Jeg heter Aslak Brimi. Jeg er fra Lom, men bor i Oslo. Jeg er felspillmenn og lærer. Jeg jobber som realfaglærer på Mailand videregående skole. Og i tillegg så er jeg jo frilansmusiker. Jeg driver mye med solospill og har diverse andre prosjekter. Jeg har nettopp vært i studio med Aslak Brimi Kvartett, som kommer med ny plåte rett over nyåret, altså i vinteren 2021. Jeg driver med en barneforestilling og en barneplåte med tema Hulder. Så den heter Huldra Hildur og kjøm snart. Og i tillegg så er det jo Fjell Jakob jubileum neste år, 200 år siden Fjell Jakob ble født. Jeg står ansvarlig for en CD med innspilling med mange ulike artister, og ikke minst skal stå det som prosjektleder for en bok. Landskapleken er jo et av de store høydepunktene der i løpet av et år for meg som spillmenn. For jeg jobber ofte liksom inn mot landskapleken med slåtterepertoaret. Og ikke minst får jeg høre på utrolig mye bra musikk, og ikke minst solospill da, som jeg tror ikke er for lite til å slekke generelt. Landskapleken er og har vært og kommer til å være det store høydepunktet i folkemusikkåret. Ja, Gaston, litt roligere. Starten er jo to like deler, med en liten variasjon på repetisjon. Det er starten, og den kan en selvsagt variere etter hvert, da. Men det er dette der som er grunnformet. Og der er jo på slutten er det to variasjoner som er verdt å få med seg. Eller? Og det er ikke noe fast system på hvor det blir brukt hva, men dette der er de to som går at da. Når jeg startet på fele, så gikk jeg i lærers og far min, og så gikk jeg etter hvert over at om Bjørn Høyde, og Bjørn var en fantastisk motivator. Den naturlige måten for meg å lære bort leiket, er å lære bort en grunnform, en beingrind, bli litt trygg på den, og så prøve å få tak i alt snackset som ligger i tillegg, da. Variasjoner, ornamentikk og alt dette der. Dette her er en av det karakteristiske Bjørn Høyde-leiken. Det gjør at jeg har vært litt oppe i året om før jeg brukte den selv. Kanskje mange tenker at her er det en fasit, for at den er så Bjørn Høyde-form, og det er nok utrolig mye Bjørn Høyde i den versjonen jeg spiller. Første, og andre veke egentlig litt mer rett fram. Så det blir spilt bare to ganger likt. Jeg tykker det er en utrolig artig leik å spille selv. Legg til rette for mye variasjoner. Legg til rette både, for variasjoner både med ornamentikk
og tonalt, men også liksom i bogg og drag og så videre. Dette her jo min form, og jeg spiller noe slik jeg gjør med min tonalitet, og et tips kan jo være å gå og høre på en Bjørn. En Bjørn spilte inn denne her på Slottespill fra Lomplåta fra 90-tallet. Og der hører han jo godt tonaliteten hans. Bjørn hadde jo en flott tonalitet. Det er verdt å lytte til og bli inspirert til den tonaliteten han har, og hans måte å spille springleik på. Han har en utrolig like, leiken og gyngende flott måte å spille springleik på, en Bjørn, på det opptaket.